Du har kanskje hørt alt snakk om Twitter den siste tiden? Men hva egentlig Twitter? Her kommer en lyninnføring. Twitter en mikrobloggetjeneste som lar deg sende ut statusmeldinger til et nettverk av followers. Altså folk som har gjort et aktivt valg og leser dine statusoppdateringer. Statusmeldingene kan være maks på 140 tegn, og derfor kalles Twitter en mikroblogg. Du kan nesten se på Twitter som statusoppdateringen på Facebook. Sagt på en litt tabloid måte kan vi si at Twitter det samme som statusoppdateringene på Facebook, og der stopper det. Twitter det engelske ordet for fuglekvitter. Det å gjøre en statusoppdatering på Twitter kalles derfor på engelsk to tweet, eller på norsk å kvittre. Noen, inkludert undertegnede, foretrekker den engelsk-norske varianten å tweete. Så hva da trenger vi egentlig Twitter til? Jo, i motsetning til Facebook så tetter Twitter et svært viktig hull i relasjonstjenester som Facebook. Twitter støtter nemlig asymmetriske forhold, mens Facebook kun symmetrisk. Der tenker jeg nok du misset meg, så la meg forklare litt nærmere. Greien altså den at på Facebook så må begge parter akseptere et forhold. Altså alle relasjoner symmetriske. Først når en forespørsel har blitt bekreftet av begge parter, oppstår det et forhold mellom to personer. På Twitter trenger ikke begge parter å akseptere et forhold. Hvem som helst kan velge å følge dine statusoppdateringer, og du velger selv om du vil følge dem tilbake eller ikke. Altså Twitter asymmetrisk. En person kan ha 14 000 followers, men selv bare velge å følge noen titals, eller kanskje ingen av dem, tilbake. Som et eksempel. Med asymmetriske tjenester som Twitter åpner det seg en helt ny verden. Du kan nesten si det sånn at med Facebook organiserer vi gamle venner, og med Twitter introduseres vi for nye. Finner du en interessant person på Twitter som deler dine interesseområder, følger du ganske enkelt personen med et klikk. Nå dukker alle oppdateringer som denne personen gjør opp på din Twitter-side. La oss se litt nærmere på hvordan Twitter fungerer. Først må du starte med å opprette en konto. Det gjør du på twitter.com. Fullt navn, et brukernavn som blir identiteten din på Twitter, et passord og en e-postadresse alt som trengs for å sette i gang. Det viktig at du fyller ut bioen, så personer du følger vet hvem du og eventuelt kan bestemme om de vil følge deg tilbake. Interesseområder viktig å ta med. Glem for all del ikke titel og navnet på arbeidsgiveren hvis du har tenkt å tweete om fagområdene du jobber med. Da du i gang. Nå det bare å begynne å følge personer som du finner interessante. Jeg har laget en liten liste på eriknu.com/twitter med noen norske og internasjonale twittere som jeg følger. Ta en titt på listen og se om du finner noen der som kan være interessante for deg å følge. Eller så finner du linker i mange nyhetsartikler, og du kan bruke søketjenesten som du finner på search.twitter.com. Bare søk etter ord og uttrykk som interesserer deg. Det kommer mer om search.twitter.com i del 2 av denne screencasten. La oss se nærmere på hvordan du bruker Twitter. Nå har du opparbeidet deg noen personer som du følger, og du har kanskje til og med fått noen followers. Det å gjøre en statusoppdatering har du sikkert allerede skjønt hvordan du gjør. Det bare å skrive inn oppdateringen i det store tekstfeltet på toppen av Twitter-siden din og klikke Update, så du der. Statusmeldingen din går ut til alle personene som følger deg. Men hvis du vil sende en statusoppdatering rettet mot bare en eller et par personer, så kan du gjøre det ved å innlede meldingen din med en krøllalfa og Twitter-navnet til vedkommende. Altså hvis du vil sende en Twitter-oppdatering kun til meg, skriver du @eriknud etterfulgt av meldingen din. Meldingen kan fortsatt leses av alle som besøker din Twitter-hjemmeside, men meldingen blir ikke kunngjort til hele nettverket ditt. Du slipper dermed å forstyrre alle som følger deg med meldinger som bare interesse for en eller to personer. Det en annen måte å kommunisere med andre på over Twitter, og det med direktemeldinger. Direktemeldinger private og kan kun leses av sender og mottaker. Men det viktig å tenke på at du må kun sende direktemeldinger til personer som du følger. Hvis du ikke en follower av personen, kan personen nemlig ikke svare deg tilbake. Du sender en direktemelding ved å innlede meldingen med det, Twitter-brukernavn til personen, og så meldingen. Favoritter ganske enkelt tweets som du ønsker å ta vare på. Kanskje det meldinger som du vil lese eller svare på senere.
Du legger en tweet i favorittlisten ved å klikke på stjernen. På samme måte fjerner du en tweet fra favorittlisten igjen. Det to ting som gjør Twitter virkelig kraftfullt og til noe mer enn bare statusoppdateringer. Det livesøk kombinert med noe som kalles hashtagger. To konsepter som satt sammen blir til et virkelig power tool. Konseptet like enkelt som det genialt, men siden det en fordel å vise noen eksempler for å se hvor nyttig det har jeg valgt å lage en egen screencast på søk og hashtagger. Hvis du ikke kjent med konseptene, bør du ta en nærmere titt på denne screencasten. Her finner du mer informasjon som kan hjelpe deg å dra stor nytte av Twitter i business. Du finner screencasten på eriknu.com/twitter. Ok, det var nok om funksjoner. Nå kan du prøve deg litt på egenhånd. Jeg har bare en siste sak på agendaen før vi avslutter. Det kan være litt tungvint å bruke twitter.com hver gang du skal lese og skrive tweets. Heldigvis finnes det masse programvare som du kan installere på både PC og Mac for å få Twitter-oppdateringene direkte på skrivebordet ditt. Det mest populære programmet heter TweetDeck og kan lastes ned fra tweetdeck.com. TweetDeck fungerer på både PC og Mac. Hvis du vil ha Twitter på mobiltelefon, finnes det klienter for både Nokia, iPhone og Windows Mobile-telefoner. Se twitter.com/downloads for mer. Denne screencasten laget av eriknud.com, en blogg om IT og business og bitte litt samfunn.